Solo questo lo chiamavano questo mammifero. Questo mi ha detto e ti pare che a lui io sono stato io anche se non sono stato anche qui da fare il catalano su Roma vedi ieri vengono e poi è un flexibilità che io è muto certo che è tutto è una muto vi feirer 100 år i norsk luftmakt og her har vi altså et av verdens eldste fly på vingene. Det er så fjærlig, og det er så enkelt i konstruksjon, og det er så motorsvagt, at det nesten utrolig seg selv at det flyr. Dette nesten hakket etter at unge gutter og jenter prøvde å hoppe med paraply fra hustaket sitt. Og dette ikke lett å fly, det lover dere. Mikael Karlsson som sitter her bokstavlig talt oppå flyet med en lang stikke i hånda. Han sitter der og dingler. Det et fantastisk fly. Ja, vi hører på motoren på denne flymaskinen her, så hører vi at enten så lager han lyd, og det samme lyden hele tiden, eller så er det helt stille. Det fordi at det bare to stillinger på motoren, og det enten av eller på. Og da står vi den på når vi står opp, og så står den av når vi skal ned. Jeg spurte Mikael om han var trista til å monitorere fly litt, for det ikke var så uhyre vanskelig å fly. Men det vil han aldri tenke på, for det skal være helt autentisk på hvordan det var. Den gang Trygve Gran trykka Nordsjøen til det flyet. Og det var en utrolig prestasjon. Jeg vil også si at disse flyene her, det var jo, jeg synes det, det var jo ingen som kunne fly den gangen der. For selv flyinstruktørene hadde jo sendt liten erfaring. Og flyene var egentlig konstruksjoner, en del av dem var direkte feilkonstruert. For man visste jo heller ikke på designsiden hvordan flymaskinen skulle være, eller hvor mye den måtte tåle, og hvor mye de forskjellige delene skulle samhandle med hverandre. De ble laget på møbelfabrikken, og lenge rett og slett. Og etter hvert som man fikk erfaring fra havariet, så kjørte man opp de forskjellige delene, og man fikk mer drifting på motorer og så videre. Og ikke minst mindre belastning. Og vi skal huske igjen at dette flyet her, det bygde 1909-1910. Og første flyvningen i Norge var i 1912, med et fly som var like spinkelt som dette. Det ser jo veldig ut som en øyestikker, rett og slett en svær øyestikker, både man flyr og beveger seg på, nesten gjennomsiktig på vingen også. Og det er ikke så rart, for det er mye inspirasjon til flymaskinen den gangen, og til den nye konstruksjonen av oss. Det kommer jo rett og fra naturen. Vi ser svevefruene som da roterte akkurat som et helikopterblad når de roterte ned på bakken. Profilen på de ble det samme, så vingeprofilen kommer en av de første flyene. Lowpass på Bleriot, for den kan ikke fly spesielt høyt. En kjempeapplaus til Mikael Karlsson. I det han lander, altså det desidert eldste fly vi har, og dette er verdens eldste fly.